Ok, da har jeg fått slappet av litt. Jeg har fått roet meg ned. Tatt meg en god lang pause. Og nå skal vi se om det går. Ok, fokusere på å komme gjennom banen først. Det viktigst. Hopp sånn, sånn. Og så kommer den ganske kjapt, så vi over sånn. Det hjelper å ta en pause. Ja, sånn ja. Ok, ja, ok. Men nå er jeg med, nå er jeg med. Ned, over, ned, land på plattform. Au, det var ikke plattform. Ok, da prøver jeg til. Ok. Ok, da jeg klart i hvert fall, det viktig. En viktig, essensiell del. Jeg må klare det på 15 sekunder, og det ikke så ille, altså. Du har god tid, Mathis. Stress ned. Stress ned, Mathis. Vær kjapp, men effektiv. Se, vet du, se! En pause er det handler om. En liten pust i bakken. Da vi på G. Let's go. Ok. Uff da. Åh, se her da. Det de her da. Åh, de koselige, de. Oi, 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 oi. De au. Den lyden der, den så deilig. Åh, eye laser. Nei! Ok. Hopp, hopp, over. Ned sånn. Yeah, da! Åh. Nei! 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 Pokkeren. Ok, got it. Åh, sweet. Åh, den her koselig, ja. Så her må vi vente til han treffer der, og så må vi gå ned, opp, ned, playing, pong. We go up and down. Au. Ned, opp, ned, opp, venstre, høyre, venstre, høyre. Gotcha. Wee, bam. Oi, det var de, ja. Det var monster-demonen, dette her, ja. Vi kjører på. Jeg i motstandsgruppen, vi hater dæmoner. Au! Ok, spurt. Nei! Au, det var jo smart. Oi da, ok. Nei! Nei, du hopper jo rett inn i Mattis, er du dum? Mattis, hva er det du driver med? Nei! Åh, det kommer til å bli sånn irritasjonsbane nok en gang. Jeg følte jeg hadde en god greie på G der, jeg. Tok du feil, Mattis? Au! Au! Ja! Jeg ser feil. Ah! Dette her banen min, vet du. Hvordan gikk det der? Det utrolig. Vær snill. Nei! Pokkeren! Au. Nei! Nei! Ah! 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 Nei! Kom igjen da. Nei, jeg vil bare klare det. Ok. Nei, men du løper jo inn din, Mattis. Nå må du gi det. Åh, her. You're out of here. Ah! Uff da. Hæ? Det for noe? Kan jeg liksom hoppe før plattformen har... Men, Mattis! Harder, better, faster, stronger. Nøkkeren. Nei, hva er det du gjør, Mattis? Harder, better, faster, stronger. Harder, better, faster, stronger. Harder, better, faster, stronger. Men kanskje jeg kan vente. Sånn her. Nei! Ja! Ja da! Det der, det var deilig det.